Det er sånn musikk vi tre elsker, vet du. Det var sånn herlig 50, 40, 30 tall. Jeg kan ikke gjøre noe gammeldags for dere. Nei. Jeg tenker ikke. Er for noen, kanskje. Det er noen som kanskje også liker klassisk musikk, og det skal vi gjøre litt av nå. Ja. Og det passer jo veldig fint da, når vi har disse to gutta, som har klassisk bakgrunn fra Barandue. Og begge to har akkurat hatt eksamen og kommet ut med stor A. Kult! Jeg er stolt, mor. Jeg er fornøyd med mine duer, jeg. Ja, ja, da... Jeg tenker at... Hva føler dere at dere har lyst til å høre nå? Hvis du ikke ønsker da, hva vil du høre på? Jeg vil i hvert fall veldig gjerne høre Didrik synge Edvard Grieg. Ah, fantastisk! Ja. Mine damer og herrer, Solli Tangen synger Edvard Grieg. Ja. Yes! Og neste sang, den begynner vel egentlig straks Didrik kommer inn. Yeah.